videregående skole i Oslo er skuespillere og instruktører i full gang med å lage årets revy. I fjor ble revyen avlyst på grunn av pandemien. Krise, mener revyekspert. Altså, det er jo egentlig helt krise og når det ikke er revy. I større og større grad har jeg skjønt at det egentlig det revy handler om, og det jeg egentlig er med å bidra til, er å skape god mental helse på videregående skole. Og revy er jo en helt sånn fantastisk måte å jobbe på tvers av linjer og på tvers av aldersgrupper og finne liksom et miljø og en gjeng som gjør at de har det bra. Og det tror jeg veldig, veldig mange savnet i fjor. Så nå er det en helt annen energi hos både skuespillerne, men også resten av skolen. Den beriker miljøet blant elevene på skolen helt enormt mye. Og det er kjempesosialt. Man blir helt sånn, man lever i en sånn euforisk boble. Alle mann, så det tror jeg gjør veldig mye med skolemiljøet. Nå har vi veldig mange sketsjer, veldig mange uferdige sketsjer. Bare terpe, få det opp i tempo. Det er en veldig viktig del av det, at man får skuespillere til å bite hverandre i halen, og at det må gå fort. En av årets skuespillere er Selma Kastet. Det var spesielt én ting som ikke var som hun trodde med revyen. Mye mindre skummelt enn det jeg trodde det skulle være. Og ja, bare veldig gøy egentlig. Har du noen mål videre med skuespill og revy? For i år så er det i hvert fall å lage den beste revyen. Og forhåpentligvis komme på Nationaltheatret. Det er skikkelig kult. På slutten av liksom året så kåres det den beste revyen. Og da får man lov til å spille revyen sin på Nationaltheatret. Det er liksom stas, for det er jo selveste Nationaltheatret på en måte.